det er en fin plass å være i fritiden, og henge med venner og være aktiv. Jeg synes det er veldig fint at vi har sånn park på stor, for da ja, kan vi være venner og være kjent med andre. Du kan være med venner her, og så kan det være gøy, og ja. En stor dag for kommunen å åpne, da jeg vil karakterisere som en av de aller beste og mest vellykkede prosjektene vi har bygd noen gang. 1, 2, 3! Det som er utrolig flott med parken er at vi har fått en ny møteplass for barn og unge, men også voksne som er uorganisert. Det er veldig gøy. Jeg er hver dag så lenge det ikke regner. Så det som er bra med denne parken, da, det er jo at den har blitt til for det at det er ungdommene selv som har spurt etter den, og de har blitt hørt. Jeg tror det er både suksessoppskriften her, da, at den ikke har bygd det en tror ungdommene vil ha, men har faktisk spurt ungdommene om hva de ønsker, hva de trenger for å få det enda bedre på Stord, og så har han ikke minst involvert dem da, i realiseringen av de planene. Vi gjør masse tid, lærer masse tid på skaterparken. Det var første gangen han ever har gjort begge de triksene. Vi har gjort masse forskjellige ting som jeg egentlig ikke trodde at jeg skulle prøve. Det gøyeste synes jeg var parkour, fordi ja, derfor vi liksom slås fri. Det var veldig gøy å liksom prøve å gjøre ting industrielt skummelt. Det kan være litt skummelt hvis du detter ned, men hvis du stoler på deg selv, så pleier du å klare det. Vær litt fokusert, så må du klare for at plutselig hopper noen foran deg. Vi tar alle høyder vi kan for den risikoen, og folk begynner å skjønne at de skal jobbe på sitt nivå. Og da blir det en trygg aktivitet å drive med. Det var litt vanskelig, men det var gøy. Helt ifra skateparken stod ferdig for cirka et år siden, så har dette vært en magnet på barn og unge. Det er folk her morgen og kveld og hele tiden imellom der. Den mestringen du ser og den gleden, sant, det er utrolig kjekt å oppleve. Når det er fint vær, så kommer jeg til å henge her masse. Fordi det er masse gøy på hjertet. Jeg synes det er gøy å gjøre parkour og gå rundt og klatre og gjøre triks. Veldig bra stemning og masse folk. Ja, alle virker veldig glad og masse forskjellige aldersgrupper, så det er langt over forventningen. Nå er det festivalet, og det er fantastisk gøy å se. Det er så kjekt å høre alle som gleder seg over alle aktiviteten som er her i parken.